Dere har fått papir og blyant. Det betyr at vi har kommet til medley-oppgaven vår. Vi skal banke ut fem kjente sanger i helt nytt arrangement, og så handler det om å kjenne dem igjen. Denne gangen har vi sendt Jahn Teigen ut i boot-shaking, funky, hip music land. Vær så god, Jahn Teigen, fem låter. Brown til å gjøre noen små trinn, men det var faktisk ikke så vanskelig. For det er veldig karakter i de linjene som ble spilt. Den første, Hans Marius Hoff, midtet. Det er Doremi. Ja. Det er det. Den var ikke funky engang, sånn som den ble spilt. Så, Karianne, var det? Min første kjærlighet. Ja, og kanskje den mest gjemte av dem alle sammen. Så, Kine? Optimist. Riktig. Og Geir? Mil etter mil. Yes! Og til slutt, alle sammen, kan vi tro at det er sant, nemlig? Glasnost! 5 poeng til hver! Oh, yeah! 7! Herlig, herlig. 7! Vi kan fortsette med dere, Gisle Børge. Du skal få velge. Vi har 5 ord oppe, 2 er røde.